Sånn gjør jeg. Mitt lite stemme, Bjørn. Er jo sånn. Bjørn! Sånn gjør jeg. Mitt lite bjørn. Kutt. Sykler en steden. Så du har gjort mange ganger, vet du. Jeg har også gjort det, Bjørn. Det er akkurat morsomt, hvis det var mitt liv. Ja, men hvorfor synes du det er morsomt med en driver, skjønner han som heter, det er jo ikke pent. Hei, så du er ikke sånn over meg. Tenk om hvis jeg er en på lag, kanskje, etter gang fire og sånn. Alle mitt liv til å stemme. Nei, men alle for. Alle for noe, men alle mitt liv til å stemme bruker du ikke. Han bruker pengkort, da. Hvorfor skulle det vært en pengkort når du ser bra ut sånn? Se litt sånn på oss, for eksempel, når vi er på jakt etter lysninger. Se litt sånn på lysninger når vi er på jakt. Gi meg alle de tingene som var enkelt, sant? Hvis jeg var med i miljøsut, var det? Ja, jeg vet det. Fordi jeg har 22,50, sant? Hvis vi har fortellet folk, så må man betale 2000 kroner for dem, eller så blir det billigst.